På norsk kontinentalsokkel er det over 2100 olje- og gassbrønner, og 227 av disse brønnene var midlertidig plugget og forlatte brønner per mai 2022. Det er mange grunner til at en operatør ønsker å midlertidig plugge og forlate en brønn. Men vanligvis er det enten fordi brønnen slutter å produsere olje og gass siden vannkuttet er for høyt, eller i påvente av brønnintervasjon eller permanent plugging. En midlertidig plugget og forlatt brønn skal reentres av operatøren på et senere tidspunkt for å fortsette produksjonen av olje og gass, eller for å permanent plugge og forlate brønn. Med bakgrunn i krav om å reentre brønnen på en sikker måte, må det etableres to brønnbarriereplugger for å sikre og forsegle brønnene midlertidig. De to brønnbarrierene etableres normalt inne i produksjonsrøret og refereres til som en djup barriereplugg og en grunn satt barriereplugg. Midlertidig pluggede brønner kan deles inn i to kategorier. Med kontinuerlig overvåking eller uten kontinuerlig overvåking. Regelverket har krav til trykkovervåking i brønn under midlertidig plugging og forlating. Først og fremst over primærbarrieren og under den grunne sekundærbarrieren. Dette kan måles kontinuerlig fra en plattform ved bruk av trykk- og temperaturmålere plassert under den grunne sekundærbarrieren, som vist her, og ved bruk av et subsea-juletre plassert på toppen av brønnhodet med monitorering av trykk i juletreventilene. I tilfelle det er valgt et subsea-juletre, kan brønnhodets kabler løsnes fra plattformen. Det kreves da en ROV for å overvåke brønnens trykk i subsea-juletreet, samt årlige inspeksjoner av potensielle lekkasjer i henhold til regelverket og NORSOK D010-standard. I dag tilbyr flere teknologileverandører trådløse, akustiske, digitale transpondere som Petroleumstilsynet støtter opp om for å overvåke trykk og temperaturendringer i midlertidig pluggede og forlatte brønner på en mer regelmessig og kontinuerlig basis. Kravene til hvor lenge en brønn kan midlertidig plugges og forlates varierer, men regelverkskravene i dag angir maksimalt 2 år for letebrønner og 3 år for produksjonsbrønner uten kontinuerlig overvåking av hydrokarbonførende zoner. Siden et stort antall brønner i dag blir midlertidig plugget, er sikring og overvåking av disse brønnene for å gjennomta operasjonene og reentre brønnene viktig, og krever at operatørene sørger for at de midlertidige pluggeoperasjonene fullføres på en robust måte. Midlertidig pluggede forlatte brønner har brønnbarriere som ikke er kvalifisert for evigheten, og det er viktig å følge opp disse brønnene slik at det ikke blir midlertidig forlatt utover levetiden til brønnbarrierene brønnene er sikret med.